mange samlivsterapeuter opplever økt pågang efter ferien. Gjørslingsplan for parforholdet. Åh, nå har vi kommet til mitt absolutt desiderte jævligste tema. Og jeg ser Martes, for det Martes røde kinn. Det blir gøy. At det her skal ut på internett, det helt jævlig. Ok. De parrene som har det bra sammen, de sånn generelt sett flinke, kan du si, til å prioritere seksualitet. Altså det at det de har et fokus på det da. Altså det å opprettholde eller bevare den seksuelle kontakten. Og jeg tenker at noe av det som aller viktigst når det gjelder dette med å få sexlivet til å fungere, altså at det med seksualitet kan bety mange ting da, på en måte, at man liksom fleksibel når det gjelder hva innebærer det egentlig. Det en amerikansk forsker som heter Barry McCarthy, som har forsket mye på dette med sex og parforhold, og han anbefaler par å se på sex som en aktivitet med fem gir. Så i denne øvelsen så skal man beskrive hva er det jeg kunne tenke meg var en del av vår seksuelle kontakt på disse ulike nivåene. Og mye av poenget med det jo også å formidle til partneren da, hva det jeg synes ok å gjøre, hva det jeg ønsker at vi to gjør sammen, og få informasjon om hva den andre synes om disse tingene. Første gir. Praktiseres daglig. Smil. Kanskje ikke så mye, jeg smiler ikke så mye. Ja, det jeg liker av det her jo smil og gode blikk. Det elsker jeg. Da føler jeg meg sett, og da får jeg lyst til å eventuelt kanskje ligge med deg i fremtiden. God blikk. Hopper over den nå. Og jeg liker også sånn forsiktig. Liksom forsiktig ta på. Forsiktig ta på armen, eller... Stryke på armen, her synes jeg også litt sånn... Sånn småstryking jeg ikke så god på. Jeg mer store stryk jeg god på. Store stryk. Klem, store stryk, og kyssevennlig. Og så det også veldig viktig å huske på at for at sexlivet skal være bra og noe som fungerer, at man ikke har for mye fokus på prestasjon, men mer på å finne vår måte. Ikke krype inn i armkroken, det synes jeg en koselig ting, men da må jeg føle at den armkroken har lyst på å ha meg der. Det kan hende noen ganger at jeg synes det deilig å legge meg inn i en armkroken til Martin, eller på fanget. Gir 3. Åh, da begynner helvete. Dusje sammen, jeg liker veldig godt å dusje sammen, jeg synes det jævlig digg. Mener at man dusjer for å bli rein. Jeg synes ikke det hører hjemme å drive og tafse i dusjen. Tafsing i dusjen? Nei takk. Du er helt sånn, jeg blir som en ungdomsskoleelev. Ja, ikke sant? Det helt utrolig at jeg kan komme meg videre. Ja, du kan riste på hodet, du kjære fotograf Jonas. Men du ikke alene om det, altså. Det Hei! Hei! Du, kunne du ha lest det her for meg? Ja. I en undersøkelse utført av YouGov for Durex, kommer det fram at 22% av de spurte tar på partneren mellom 1 og 10 ganger daglig. Til sammenligning sier 35% at de plukker opp mobilen mellom 11 og 50 ganger daglig. Sant? Det utrolig mange kjipe forhold. Du, tusen takk. Husk å ta mer på kjæresten enn på mobilen i sommer, da. Absolutt. Ja, ok.